journalistenes arbeidsvilkår og redaktørenes arbeidsvilkår verden over. Vi anerkjenner jo selvfølgelig at vi i Norge er best på pressefrihet. Det skal vi være både stolte og glad over. Vi skal jo også jobbe for å både beskytte og bevare det. Samtidig er dagen i dag er jo pressefrihetens dag, og det var jo FN og UNESCO som startet den dagen i 1993, og sette at vi skulle ha en slik dag i året, nettopp for å anerkjenne den innsatsen journalister, redaktører, frie medier ønsker å gjøre i verden.